dag. Jeg tror det det der vi skal prøve å skal fokusere på, det der den sesongen her. Komme til et nivå der hesten går til tøylen, som det så fint kalles. At han senker hodet og søker nedover og fremover, det er veldig bra. Men ja. Men husk å strekke den høyre hånda frem igjen, den innvendige hånda frem igjen, etter hver gang du har brukt den, liksom. At hesten ikke blir hengende fast i den tøylen. Men skal jeg spette med den venstre utvendige tøylen da? Til å begynne med trenger du ikke det. Det er det du... Så kan man da henge sånn som det her? Ja, det kan godt gjøre. Til å, sånn, etter hvert så ønsker du at hesten skal ta støtte på den tøylen. Men først så er vi nødt til å få han til å slappe av gjennom hele kroppen. Så skal jeg egentlig bare legge tyngde ned og be om energi med venstre bein? Ja. Med innvendig bein, ja. Og det skal jeg gjøre foran, eller skal jeg flytte foten lenger bak? Nei, den kan ligge der. Hvis du legger den lenger bak enn den der, så skyver du rumpa ut, og det ødelegger for bøyingen, ikke sant? Det var derfor jeg la den frem, men jeg har ikke sikker meg om det riktig. Det er helt riktig. Veldig bra. Men hvis jeg skal ha rumpa mer inn, og skal jeg ikke gjøre det, så skal jeg egentlig lagt på høyre foten bak, ikke sant? Ja. For da, men da får jeg en del av egentlig om å bøye han mer bak, ja. Baken for... Helt riktig. ...for beina. Mhm. Oppvarme, jeg er dårlig på selv også, så han bare... Når jeg bryter rett på han, liksom. Jeg er altså i bak... Max guffer med en gang, og så skader jeg meg. Ja. Og så lærer jeg ikke. Jeg kan tvinge deg i stedet, altså. Hjelp det sikkert. Ja. Men se på nå, da har jeg vekten på indre sitteknekke. Ja. Han ser mye løsere og mer avslappet ut allerede. Ja, det føles mye. Da er det for mye den utvendige tøylen, da vender han for fort, liksom. Han er veldig følsom på den sideførende tøylen, for det hadde vi jo trent på hele denne sesongen her. Ja. Målet nå, Lisa, er selvfølgelig å få albuen bøyd. Og så, se her. Håndleddet ditt skal være helt rett der. Og helt rett der. Men du ikke vinkler håndleddet utover eller innover, og ikke oppover eller nedover. Men helt rett. Sånn, ja. Jeg må sitte og se på denne min del. Ja, du må ikke det, men det er lurt å kontrollere det innimellom. Ja. Det er egentlig bare en, det er en konspirasjon. Nå får vi det til å se på hendene dine, og så om en par ukers tid, så begynner vi å si, du kan ikke se ned, vet du. Så er du nødt til å ta flere timer, da, for å... Det var det jeg gjorde med Vitori her. Ja. Fatt sommer. Og så fikk jeg få hjelm. Oi. Og så lurer på min. Ja. Jeg kunne si nothing. Det du kan tenke på når du skal trene på de tingene her, Steffen, det er at sånn som når du rir sånn show og sånn, ja. Så legger du til den utvendige tøylen med en gang for å dytte hesten sideveis, ikke sant? Ja. Det fungerer fordi at det er, den mest energieffektive måten for hesten å flytte seg sideveis på. Når du trener, så må du gjøre det på den minst energieffektive måten, så du må få bøyning i hesten først, og så flytte den sideveis. Da trener du hestens styrke og smidighet. Ja. Hvis ikke, så gjør du egentlig ikke det. Du har kommet dit du kommer med den hurtigvendingen nå. Ja. Men husk på å beholde begge to inne i hodet, for når du er på show, så har du ikke tid til å bøye om hesten. Da skal hesten bare flytte seg når du flytter den. Da, når du rir på show, så skal du utnytte den styrken og smidigheten du har skapt gjennom hele treningssesongen. Så går han veldig fint. Ja, han går litt til andre veien.
mindre venstre bein, mer høyre bein på den siden her. Ikke sitt så mye til høyre. Sånn, ja. Og på den siden her, det her kalles den hule siden til hesten. Den er vanskeligere å få tak i det høyre bakbeinet enn å få tak i det venstre bakbeinet. Ja, det er noe med å få høyre venstre bein til høyre. Ja. Det er nesten alltid sånn. De fleste hester har mye vanskeligere for å bruke det høyre bakbeinet. Skikkelig. Det er nok så rett i ryggen, Lisa, men det glipper for mye i midjen da. Se om du kan flytte mer av bevegelsen ned til hofteleddet ditt. Sånn at beinet her, liksom, beveger seg sånn som det her. Der. I stedet for å bevege seg her. Men da må jeg bare strømme opp i midjen, og så bare klappe av beina på det. Ja. Strekker han seg bedre og bedre. Strekker seg så godt som det her, så kan du til og med gi han gi kontakt på den utvendige tøylen. Ja, når han strekker seg godt. Ja, når du kjenner at han går bra, liksom, når du synes han funker fint, ja. Så gir du kontakt på den utvendige tøylen også. Så nå har jeg egentlig ikke kontakt på noen av tøylen her, for jeg slipper opp på innvendig. Det skal du gjøre. Så han skal nå, det, målet nå er at han skal ta kontakt på den utvendige tøylen i stedet for på den innvendige. Da gir jeg litt kontakt, men da retter han seg ut igjen. Ikke sant? Så kontakten med den utvendige tøylen, det er i forhold til hvordan skjenkelen og sitteknoken fungerer. Jo bedre skjenkelen og sitteknoken på høyre side fungerer, jo mer kontakt kan du ha på venstre tøylen. Hvis du skal bøye en jernstang sånn her, og kneet ditt gir etter, så får du ikke bøyd jernstangen, ikke sant? Det hjelper ikke om du er aldri så sterk i hendene, hvis det ikke fungerer. Nå, hvis jeg hadde tatt opp den utvendige tøylen nå, i stedet for den innvendige, sånn at jeg hadde fått kontakt der, så hadde hesten fungerer. Det betyr at han begynner å unnvike den andre veien, så i stedet for å falle innover, så faller han nå utover av volt. Helt normalt. Det kan du egentlig. Det er en måned uten trening, vet du. Behøver du nå bare finne så vidt det er kontakt på den utvendige tøylen i tillegg. Når vi får til det, sånn noenlunde, så vil hesten ta støtte på tøylen. Du skal bare ta tøylen opp sånn at du kan kjenne munnen hans i venstre hånda. Så må du ha hånda lukka sånn at tommelen din holder tøylen fast opp på pekefingeren. Ja. Da jukker jeg litt med venstre der da. Men det er lov til å bruke venstrebeinet også. Det er den andre armen som bøyer jernstangen. Det er ikke bøyer jernstangen med en arm og et kne. Og du slår veldig hardt rundt kneet. Det er veldig ubehagelig. Må vi bytte hånd? Den andre veien, Lisa. Du husker omtrent hvordan vi jobbet i går? Prøv å gjøre det samme. Jeg synes det er veldig vanskelig med ribbeinbakk og... Nei, yep. Da skal jeg fortelle deg noe hemmelig. Ja. Det er like vanskelig når du rir i sal, men du merker det ikke så godt. Du vil merke at når du har ridd barbak en del, så er du mye flinkere til å sitte på riktig sitteknokke når du kommer i salen også. Men hesten går mye bedre. Det går veldig fint nå, altså. Hele tiden leter etter litt mer bøying i kroppen til hesten, helt til det eventuelt blir for mye. Hele nakken og hele ryggen skal være like mye bøyd, og litt mer enn de gjør nå. Fremdrift fra venstre bein. Ja. Ja. Kontakt på utvendig tøylen nå. Ja, for nå går han ut, nå faller han ut av motten. Ja. Og det tar jeg med å holde